for Tsjekkia. Da vant Ola Wiggen. Han ser akkurat like målbevisst og konsentrert ut. Og virker som det er en mann med selvtillit igjen. Har bestemt seg. Gode vibrasjoner i kroppen. Han kommer her på trening for to dager siden og ser igjen omgivelsene som skaffet han to VM-gull. Da må du smile litt. Han tenker nok litt på det. Er nok litt inne i godfølelsen fra VM. Men uansett, han må gjøre jobben på nytt. Hvor kan han hvile på Løybæra? Ja, nå blir det beinhardt. Han har gjort alt perfekt så langt i dag. Ola Wiggen Hattestad går for den første verdenscup-seieren på over et år da Kosamo i starten av fjorårssesongen. Det ser kanskje lett ut når folk vinner, mens folk skal vite at det er en enorm jobb som ligger bak en seier. Modin har aldri vunnet et verdenscup-renn, men er helt klart en kandidat i dag. Mathias Strandvall har ikke vært på pallen. Nei, utholdenheten er spørsmålet, men hvorfor ikke vise at han er en fullborn sprinter nå? Kosicek har en femteplass som best i sin karriere. En tid den som er favoritten blant publikum i hvert fall. Pellegrino har aldri vært på pallen. Det sperret litt oppløpet i semifinalen der, men viste nok en gang stor maksfart på oppløpet. Denne karen har vunnet verdenscuprenn i skøytesprint før. Ja, italienere stiller jo sterkt landskap også i Rybinsk om to uker. Mange italienere velger å tone ned OTP og de klassiske løpene neste elg og legge inn en treningsperiode nå. Må løperne trekke litt tilbake. Det er en startport her som står i feil posisjon. Også her da forbudt å skøyte de første metra. Så det blir mye overkroppsstyrke de første 15-20 metra. Det er jo nytt for sesongen. Ola kommer godt i gang der borte. Ganske jevn start på de 60 i finalen. Ja, men det er en god indikasjon. Han er aller raskest ut. Sammen med Strandvall. Strandvall som er 25 år gammel. Vil ha kommandoen her, Ola. Han har valgt å kjøre den strategien både i kvarten og i semien. Det er en litt avvending om han skulle være nummer to i den kjøringen ned. I og med at det er mye mer luftmotstand når du kommer først, og iblant så får du kastevind rett i ansiktet. Jeg frykter kanskje Store Modin mest av de andre ut fra det jeg har sett så langt i dag. Han har nå ryggen til Ola Wiggen Hattestad over den første bakketoppen. Kanskje ikke så dumt å ha to meter lange Modin da, foran seg i kjøringen ned. Men også denne Pellegrino kan bli farlig hvis han er med i starten av oppløpet. Er lynrask i italieneren. Strandvall som følger tettest på Ola. Han har ikke vist noe svakhetstegn utover dagen eller Ola, så det har vært veldig positivt det vi har sett hittil av løperne fra Ørje. Sniker seg fram Pellegrino med start nummer 6 og er langt fremme på et tidlig tidspunkt i denne finalen. Sterke alle de i finalen her. Vi ser det blir ikke noe avstand når det snakker om. Ola var jo finalen i Kosamo før jul. Da var han uheldig og tok en stav. Ja, kunne fortsatt blitt dobbelt i det løpet, tror jeg. Nå er Pellegrino helt oppe på siden av Ola, som begynner å jobbe tidlig her nede. Det tyder på at han har krefter. Passini skjer også litt ut til høyre for Ola. Her er det veldig trangt i området her. Nå kommer Kosicek ute til høyre. Og Pellegrino er forbi Ola Wiggen Hattestad, litt ikke helt det. Ja, nå gjelder det å være, må vi unngå for all delen av UL her. Modin er helt bakers, han er hektet av svensken, virker stiv. Nummer to ut av den bakken tror jeg er optimalt for Ola. En herlig manøvre Ola Wiggen Hattestad, der han går på ytteren og feier forbi finnen og opp i ryggen på unngutten Pellegrino. Ja, svensken Modin er stiv. Han er ikke å regne med. Mens Strandvall og Kosicek følger bak Ola Wiggen Hattestad, men har en liten luke ned til de to inn i den siste motbakken. Men husk at Pellegrino har et fenomenal finish både i kvarten og i semien. Han var litt stresset, ikke vant til å være i denne posisjonen. Pellegrino bommer inn i bakken. Da tar Ola Wiggen Hattestafetten. Han blir garantert blant de to beste. Og ikke bare det, han slår om ut av svingen nå. Han kjører på. Det virker ikke som melkesyra biter på Ola Wiggen Hattestad i dag, men italieneren gir seg ikke. Pellegrino kommer tilbake, men han makter ikke å komme helt
helt opp til Olavigen Attestad. Han gjør som han gjorde for to år siden. Han vinner i Liberec. Og for første gang på over et år så er Attestad øverst på verdenscuppallen. Ola er tilbake der han var på det aller, aller ypperste i 2009. Ja, det var enormt bra gått på de siste 500 meterne. Hvordan han feier forbi i yttersvingen der nede. Og da Pellegrino bommer inn i motbakken, så bare kjører Attestad på. Og nå satt spurten hele veien inn. Den seieren der betyr mye for selvtilliten for Ola nå i tida fram til VM. Men betyr også en del for det norske sprintlaget, som bare hadde hatt en mann i finalen i skøytesprint denne sesongen før Ola Wigen Hattestad tok seieren i dag. Ja, men på mange måter så begynner jo sprintsesongen for alvor nå med løp her i helga. OTP neste helg, så Norges mesterskap i Steinkjær og så i Rybinsk i Russland. Ola jubler. Årets forbilde i norsk idrett er tilbake også på den sportslige toppen og koser seg. Han gråter nesten av glede over å ha tatt sin første pallplassering hjemme i Tjekkia. Alle de tre første jublet jo som vinnere her. Sterkt gjort av den tidligere kombinertløperen som gikk B-verdenscup i kombinert, og nå er han på pallen i langrenn. Ja, det var overbevisende måten han vant på, Ola. Så bestemt i feltet fra første meter i det vi så i kvartfinalen. Verdenscup-seier, hvis jeg ikke husker helt feil i farten. Ja, det kunne fort ha blitt mye mer norsk ut av det. Erik Brandstad var uheldig, han så sterk ut. Det samme med Johan Kjølstad. Så det er nok flere av de sprintgutta som er i form. Men det er bare Ola som gjorde, skal vi si, alt rett gjennom dagen. Av de andre norske som matcher Ola på trening nå. Det betyr at syke Øystein Pettersen og Anders Glørsen kan se på det Ola gjør her og vite at de kan være gode for pallen også internasjonalt tid. Flere gode på det laget, så jeg er enig i det. Samtidig så er ikke Ola den som framstår som den råeste på barmarksøkter. Han er mer ensom. Back to Liberec, back on the first place. What's your feeling? This is amazing. It's been quite a long time since I had a good race in skating. I think maybe my last really good race was here for 2 years ago. So it's good to be here in Liberec, and it's really good to be on the top of the podium again. Why does this course fit for you so well? I like the course. It's fair, and you have a nice finish. It's good. Free technique sprint will be as well in Oslo. Are you looking forward to it? Yeah, for sure. But I feel that I needed this victory now for my self-confidence. So now I'm looking even more forward to Oslo. We wish you a pleasant day and thank you so much. Thanks.